Ser i avisen i dag at hennes plate får blodig slakt og ener på terningen et par aviser. Du også ute med plate, og det har gått veldig bra det, i den seriøse delen av pressen. Ja, du kan si, jeg prøvde å gjøre et valg før jeg begynte å lage plate, liksom. Og det var jo, skulle jeg lage en plate som jeg prøvde å please kritikere, eller skulle jeg prøve å få en plate som på en måte publikum kunne like? Og det dessverre veldig ofte en forskjell på det, så jeg valgte det siste. I likhet med Vanessa så begynte du veldig ung. Du sang dine første ambisiøse duetter med Barbra Streisand i bare 5-årsalderen. Det begynte da, i hvert fall, ja. Hvor mye ære igjen av den artisten som stod hjemme med hårbørsten? Nok så mye, ja. Du var med i Melodi Grand Prix i fjor. Det ble på en måte det definitive gjennombruddet etter talent i Ade og sånn. Det sånn myte at Grand Prix er det verste som kan skje med en artist. Da du død og begravet og over ut og ferdig med det, liksom. Ja, nei, altså, det som problemet, jeg tror ikke det noe stor forskjell på vanlige artister, for å si det sånn, og Grand Prix-artister. Det artister, alt mulig. Så det en sånn pressesak, det der at Grand Prix så innmari dårlig, liksom. Det ingen som tør å si at de liker Grand Prix noe lenger, for da du umusikalsk og da du ikke intelligent nok, for å si det sånn. Du skal være med jury i morgen, sitte og stemme her med ventometerknappen. Ja. Jeg tør ikke å spørre om du har noen favorittmelodi ennå. Nei. Får du lov å si det? Om jeg ikke får lov, så vil jeg ikke si det, tror jeg. Du kan få lov å synge en av dine egne favorittmelodier, du. Komme deg opp på scenen. Og ta vel imot Jan Werner. Carry me.